Velkommen til en ny utgave av Gammelt Nytt. Og nå skal vi over til noe som ikke er gammelt. For 50 år er jo ikke en alder i våre dager. Nei, 50 år, da er du fremdeles faktisk ganske ung i det, de fleste sammenhenger. Det liker meg til Vaugane, nå tror jeg i alle fall, for her er det noen som er det rundt det. Men den 50-åringen som vi skal til nå, den er sprek. Den spreke 50-åringen. Jeg er jo litt eldre nå, for denne reportasjen er jo forsynet meg 4 år siden, 2017. Og da var det stor festivitas i Storhall Karmøy, for da var det 50 år siden SK Veavo Karmøy ble stiftet, og som seg hører og bør, så var det både en og to og flere gjester som fikk litt ekstra heder og ære. For Signe Irene Velde har SK Veavågen Karmøy vært en viktig del av livet. Sammen med Jan Nyland og erkebergenser og forretningsmann Trond Moen ble hun æret fra scenen under lørdagens festmiddag. Det var overveldende. Det var noe som jeg ikke hadde ventet i det hele tatt. Så tårene ville jo presses på. Jeg har funnet gode venner der, og det begynte jo med at jeg fulgte sønnen på knottekamper og sånt. Og så etter hvert så spurte han om at jeg ville være med på A-lagskamper også. Og så den første kampen jeg var med han på, det var mot Kopparvik, så sier han det er mor. Hvis du heier på Kopparvik, så er porten der borte, for jeg er egentlig fra Kopparvik. Gyselig viktig for trenere, foreldre, alle som er med, at, ja, hva skal jeg si, at de, det har vært så stor del av hele livet til mange, og vil vare det fremover. Og da blir jo sånne dager som dette her, en sånn der følelsesladet dag, hvor du skal mimre og tenke tilbake, ja, vi gjorde det, og ja, vi gjorde det. Og det betyr mye, både for barndommen til unger og for voksne. Idrettshallen i Storhall Karmøy var fint dekket til festmiddagen. Inviterte gjester fra nært og fjernt benyttet kvelden til å mimre om gamle tider. En av dem var TV2-profilen, Davy Vatne. Jeg har jo ikke noe sånn nært eller tett forhold til Veavågen, annet enn at jeg husker de fra tippekupongen på 90-tallet, da de var veldig solide hjemme og ga penger i kassen, for det ble alltid hår når de spilte hjemme. Men det er jo gjennom Åge Risanger jeg er blitt invitert inn her, eller blitt koblet på her, og har hørt om dette halvprosjektet, og Trond Moen som er et bysbarn. Så jeg har liksom hatt en forhold til det opp igjennom. Og så er jo åpenbart idrettslaget sånn som idrettslaget flest, viktig for lokalsamfunnet, stor betydning for miljø og trivsel og samhold og tilhørighet. Og det er universelt. Det er på en måte det samme på Flekkerøy og på Røros og hvor du kommer i Norge. Og det synes jeg er fantastisk. Det er jo det som gjør at jeg har giddet å bruke livet mitt på å være sportsjournalist. Ja, full fest i Storhall Karmøy der, altså. Idrettslag, det er jo litt av folkesjela vår. Det er det absolutt, og vi har jo alle har vel vært med i et idrettslag på et eller annet tidspunkt i livet sitt. Ja. Men nå skal vi over til noe som ikke er for alle. For det at, jeg vet ikke, men når det passerer x antall sølvgrå biler og sånt, klarer du liksom å si at det er en Opel og det er en BMW? At du klarer det kanskje? Jeg klarer noen, men junglen av biler, den er ganske stor, og jeg har ikke helt kontroll på alt. Det har jeg ikke. Men nå skal du få treffe en som har det, og han er i AT kanskje, og heter Lars Cornelius. Bambi, Toyota, Hus, Dissen, Oya, Sab, Tuki, Font, Nå, Takia. Og nettopp Cadillac er et av de siste merkene den unge entusiasten har tilført lister som nå teller over 40 bilmerker som han kjenner til. Det er Bambi Jensen.
Når pappa og Lars Cornelius skal ut og gå tur, så ender de ofte opp en eller annen plass med mye bil. Og en skulle tro det var nettopp faren som har gitt han den store bilinteressen. Han har vel heller engasjert meg da etter hvert. For når han var rundt halvannet år, så skulle leken ha jul helst. Og de skulle ikke være barnslige, de skulle se realistiske ut. Så spurte han jo hva biler folk i familien hadde da. Hva bil er dette da? Volvo. Volvo? Biltur for små unger kan være en prøvelse for noen og en hver. Men for turboen på 2,5 år er en 5-6 timers kjøretur fra Haugesund til Kristiansand en drøm som går i oppfyllelse. Ja, sånn i sommer så kjørte Kristiansand da. Så prøvde han faktisk å ta tida på hvor lenge han var stille. Han var oppe i maks 20 sekunder da. Og da var det dere Audi, dere Opel, dere bil, dere bil, dere bil, dere bil. Charmerende 2,5-åring. Ja, absolutt. Og det er noe herlig med den entusiasmen som man har, og den nysgjerrigheten som man har når man er yngre. Jeg skal være litt nysgjerrig med jo da. Ja, og så er det noe med den entusiasmen og det smilet. Og så går det ikke over. Nå skal vi treffe en som har beholdt det. Det går vel an å si. Jeg er litt usikker på om det han traff var like entusiastiske og glad. Men nå har vi altså gått et godt stykke ned i arkivet vårt. Vi skal ha en god del år tilbake, og dette synes vi er løye ennå. Ja, Borsten, det er for sent nå. Kom ut av. Du kan vel reglene om å parkere i forhold til... Jeg har ikke parkert deg. Du hadde parkert. Når motoren er stopp, så har du parkert. Du vet reglene med gangoverfeltet, at du skal 4 meter fra. Jeg så... Altså, nå må du gi deg. Jeg så det jo. Hæ? Jeg så det jo. Du så meg jo, men hva er det å si da? Har du tenkt å lure meg? Nei, jeg har ikke tenkt å lure deg, men jeg skulle jo lenger... Jeg ser det på deg, far. Kom ut av her, kom ut av her, se du. Det kan ikke være greie. Kan, ja, men kom ut av her, se, skal du få se. Du kjenner de reglene der. 4 meter. Skal vi se her? 1, 2, 3 og 4. Så du kan være greie nå, altså. Hadde jeg noe godt forsvunnet fra bilen? Kan være greie, kan være greie. Jeg har en jobb, og du, hva jobber du med da? Jeg er lærer. Du er lærer, ja. Er du greie med elevene dine? Ja. Sier det til deg, vær greie og få en god karakter, så gir du en god karakter. Nei, jeg synes dette her er... Nei, det synes du ikke, jeg. Jo, jeg synes det. Ja, men at jeg gir deg 300 kroner, jeg. Så får du godta det. Nei, altså det er jo sånn hestehandel. Jeg synes det, hestehandel? Synes du ikke det at det er litt på kanten dette her? Jeg hadde jo aldri parkert, jeg så det jo. Sånn? Jeg hadde det. Ikke tale. Ja, jeg har hatt mange dårlige skyldninger. Nei, det er det verste. Jeg så deg. Ja, du, jeg hadde jo... Jeg kjøpte jo. Ja. Nei, faen, nei. Altså, ærlig talt, altså. Jeg synes det at det er... Det er du enig i. Nei, jeg ler meg i hel. Ja, ja, faen, nå har jeg... Så ser du opp der. Kjønne på kamera. Lyser det godt. Får du en god sommer? Ha det bra. Hæ? Nei, slipp ut 300 kroner i bot. Ja, det ble litt lettere til slutt der når han skjønte at det var ok da. Nå skal vi over til, ja, det skal handle om følelser fremdeles, men det er ikke alltid de ler da. Det er ikke det, men det er noe av det vakreste som finnes i fotballen, og det er når det er lokalderby. Er det vakkert? Det er nydelig. Oh, ja, ok. Nå skal vi se. Ingenting å si på stemningen i Vard-garderoben etter seieren i Helgås lokaloppgjør mot Kopparvik. Og seieren var fortjent. Allerede etter 6 minutter står det 1-0 til gjestene. Avslutningen fra Halvor Forberg går via Roger Jakobsen og i mål. Kopparvik utlignet 2 minutter før pause, etter mye klabb og bab inne i Vard-feltet. Ballen ender til slutt hos Leif Johan Johannesen. Han kan enkelt sette inn 1-1. Men Vard ville lede til pause, og Tor Erik Moen sørger for at nettopp det skjer. På overtid avslutter han med venstrefoten, og Rune Solhaug i Kopparvik-målet er utspilt.
Vard fortsatte å skape sjanser etter kvilen, og midtveis i andre omgang fastsatte Øyvind Listøl resultatet til 1-3 etter et innlegg fra Ole Christian Langeland. Vard er dermed med helt i toppen av årets andre divisjon. Vi har en voldsom innstilling til kampen og står på å jobbe for hverandre, vinner dueller, og så lykkes vi godt med taktikken. Er det sånn at du følger spesielt med Sandnes sine resultater og den slags nå, siden dere er helt oppi det? Nei, jeg gjør egentlig ikke. Vi har fokus på oss selv, og det tror jeg er det lureste. Jeg synes vi finner for litt andre baller, og kommer ikke etter med lagerelse, synes jeg. Vi får styre for mye, han mot midten der. Det er vel han. Han er vel det meste, han styrer jo mye av det. Tor-Erik Moen? Ja, han skulle vi gjort noe mer tidligere, hadde fått han tatt. Men vi klarte ikke å ta han ut som vi skulle. Så det er vel det skorter, tror jeg helst. Så jeg vinner for litt andre baller, og så får han gjøre for mye.